Kjære Skarnes, her skjer det så mye. I dag blir det enda kulere. Og med det så vil jeg offisielt på vegne av hele regjeringen erklære Glåmdalsringen Rundpark for åpen. Vi klipper ikke snorer her. Vi hopper over snorer. Du, det er jo blitt helt fantastisk. Det er jo helt rått. En kjempestor og kul skatepark for ja, alle som holder på med noe på jul. Det er jo bare å gratulere, altså. Helt rått. Frivilligheten er liksom limet i samfunnet vårt. Ildsjeler som står på hver dag for at ja, sånne skateparker som det her skal bli bygd, for at ungdom og barn og folk i alle aldre egentlig kan holde på med det de liker. Ja, det er jo ikke noe bedre for ei bygd og framtida for ei bygd enn blide, glade og fornøyde unge som er i aktivitet. For meg så er dette en viktig satsing på å forhindre utenforskap. Dette her skal jo være en plass for de som at jeg absolutt liker å tørke smør, flyge i trange tights, drive innfattelen og oppbakker. Det skal være litt for eget innsattiv. For alle. Skateparker er veldig viktig for lokalmiljøet og for rekrutteringen inn i sporten vår. Og det at de har et sted å møtes og skate sammen og bare ha det gøy på brettet, det er det viktigste for at det skal bli et godt skatemiljø. Hjernepartiet! Jeg kan bli hjernepartiet! Kan du skrive det her oppe? Jeg tar det på slide!